til Patrick Thoresen. Opp på Birkheim. Til Butt. Han fyrer. Ikke noe uttelling. Men Storhammer som plukker opp pøkene gang på gang etter at de kommer til avslutning også. Birkheim lar pøkken gå, og den synger I nettet. Bak Albert Adamsen. 5-0 til Storhammer. Det gynger ordentlig bra av de gule og blå. Thoresen. Oi, og så det plutselig 6. Og da MS litt tilbake der de har vært. Gjennomfører en ok match, og så får det plutselig et... Bjerke. Solheim. Øksnes. Andersen. Og der bytter 3-2 til Storhammer. Det et kanonskudd fra Petter Birkheim Andersen. Ja, da det gul og blå jubel igjen. Birkheim Andersen nå til Quenneville, og det en kjempeskåring. Peter Quenneville viser seg frem, og så en avventende utvisning. Sakserud Danielsen til Jupik Quenneville, som knaller inn 2-0. 2 sekunder over betalen først. Birkheim Andersen legger den til Berglund, og så holder den I nettet til slutt. Svarer I midten. Her kommer Berg Paulsen. Rydda opp. Nystue. Så det vanskelig valg av Solheim. Birkheim. Mikael Andersen, så 2-3.